Hei YouTube, da er vi i gang med episode 4 av spillet Wonderboy in Monsterland på Sega Master System, så jeg spiller på PC gjennom emulator og med PS4-kontroller. Siste episode så ble det bare forvirring og ikke skiten her. Så får bare håpe at vi klarer skiten nå. Jeg får litt mer gull om, altså at jeg håper at vi finner noe butikker for kjøpt noe upgrade armoren vår. Det hadde gjort seg, vet du. Skal vi se da. Fortsetter vi bare straka vegen opp. Helvete, altså. Invincibility cape. Ja. Fikk jeg så for liv, da. Jeg tror jeg må bare fortsette ut her, altså det går litt. Oi. Jeg tror jeg jumper ned der da. Ja, da fikk han faktisk en jævla hjerte. Og den tror jeg vi må save åt. Tror jeg, sier jeg. Den må vi save. Så kommer oss videre her, vet du. Det var helt insane, det. Se her, da. Kan være en shop her, vet du. Her ja, invincibility cape. Skjør da. Opp der. Nei. Det var feil, vet du. Ja. Vi er for nærme oss noe nå. Slutten på visa. Jeg gir bare blanke F. Da er jo boxing glow. Men da kan jeg egentlig ta den, tenker jeg. Da fikk jeg også for vi ville vinne. Det der, ja. I stedet gikk jeg rett. Det er det jeg husker min, vet du. Hæ? Jeg skal ikke gå an, vet du. Kjør da. Hva da? Nei.
Så rett ned. Og så... Åh, vet du... Rart det ikke gikk i veien, vet du. Jeg gir blanke F i. 1, 2. Fireballs. Balls. Det blir... Nett ned der. Og så... Den tenker jeg. Det var det ikke. To ganger rett ned, da. Så går det. Pa-pa-pao. Insane til hva jeg kan tvort, da. Dropper hånd, ja. Gå videre. Der, vet du. Endelig begynner å skje ting her. Ja, faen. The boss is here. Da er dragen. Insane hard, da. Hva da? Ja, det er ikke sånn planlagt å være, altså. Jo, ikke. Skjer, vet du. Da, vet du. Rock and roll. Taktikk her, vet du, gutta. Bare så lenge jeg tar og fuck opp det. Sånn at det skjer jeg gjør. Ja. Tror jeg bare popper der, vet du. Smakk, bom, bom. Skjer noe, så har jeg andre gear på meg. Greiene at jeg oppdaget jeg hadde ikke noen sjans til å ta bossen på grunn av at jeg hadde for dårlig gear. Jeg hadde glemt å få meg det siste sverdet. Så jeg er Sword of Legend. Så det jeg skaffet meg nå, jeg måtte spille på nytt igjen. Jeg har ordnet meg Arm of Legend og Boots of Legend. Men skilen er den første oppgraderingen. Og så fant jeg også at du kunne skaffe deg hva heter Ruby. For greien, vi fikk da tidlig spillet, så fikk vi utdelt et brev som skulle levere til Katarina i en by. Sånn navnet kommer her. Litt her da. Ja.
men det glemte vi, og det fant jeg også. Det var jævlig viktig å gjøre. Gjorde du det, så fikk du noe annet som skulle levere til en fisk. Nei, du skulle blæse flaute, og så var jeg, ja, setter og setter. Jeg kan legge inn klipp etter klipp, vet du, så folk kan se hva jeg mener. Og så til slutt da, så kunne jeg velge mellom, når jeg har gjort alt de tingene der, så kunne jeg velge mellom om du ville ha bjelle, eller bell, eller ruby. Greien der er at bell, med den, så finner du frem til dragebossen ganske fort, sånn som så tidligere, så brukte vi lang tid på det. Ellers kunne du bruke ruby, så det blir litt lettere å ta dragen da. Så da skaffe litt tønderflash da. Så det er gjort. Ja da, da tenker jeg at jeg får bare kjøre på. Skal vi se her. Så bare krysse fingrene. Halleluja! The battle is over. We never knew that the dragon was a robot. Did it come from another planet? The last piece has been restored to this country. The people will live happily. However, don't be off guard, as even more dreadful things may be awaiting you. Goodbye, Monsterland. See you again.
der, vet du. Endelig. Det en new moment, new moment. Det kommer til å ta et kul til bossen. Nå setter jeg med mestringsfølelse, skal jeg sies. Så vi skal like gjennom det, det litt en skitt. Serien var jævlig kort da, men sånn det med retrospill, at den jævlig kort og vanskelig. Jeg vet ikke hva jeg kommer til å skjønne etter, men det blir sikkert noe av Sega med S-system da, eller liksom, og... Jeg vet ikke helt, så det er interessant å se. Så måtte jeg nok ut til at serien, ta og share, kommente, like. Så ses vi til neste gang.